Hjertelig velkommen til Rett Frem. Dette her julespesialen til Vestland FAP. Og i dag så jeg med meg da Gustav Bahus, vår kjære fylkesleder, og stortingsrepresentant Helge André Njåstad. Velkommen, gutta boys. Takk. Ja, du, altså, jeg tenkte, nå har vi snakket om politikk på denne her podcasten, på inn- og på utpust, så tenkte vi skulle ta en liten sånn julehilsen denne gangen. Sånn, så, og da tenkte jeg skulle rett og slett la folk få vite litt hva dere to egentlig gjør når det er jul. Sant? Hva slags julemiddag er det Gustav Bahus klarer å diske opp med? Denne mannen disker ikke opp med, men han blir disket opp for. Men så det, det, det ligger på det nivået, men det er pinnekjøtt. Det er pinnekjøtt, så det er ekstremt bra. Jeg liker det. Jeg liker at det ikke er røykt. Jeg liker at det er... fett og godt. Det må være sånn som ingen andre liker da. Så det er jo helt fantastisk. Og så helst er det jo et eventyr hvis det er hele pinna. Så det liker jo jeg. Det er hele pinna det går i. Hele pinna, og så er det den vanlige risengrynsgrøten, og så er det litt grann lutafisk da ut gjennom i romjulo og litt grann. Vi ryker jo på i svinereba og utover sio der, så det blir vel egentlig sånn. Ja, men hvem er det som er på kjøkkenet, Gustav? Er du av og til innom? Nei, Merete som tar seg ut av det der. Jeg tror jeg blir innreiseforbud på kjøkkenet for tiden. Det er veldig lite nå, så hun er fantastisk flink, og jeg blander meg ikke opp i det. Og så har vi jo Vetle Gustav nå, som kaster seg på. Han liker å lage mat, så det er etter det. Han ryker fort på grønnsakene, og knivene fyker vei imellom. Så det der går helt fint. Ja, jeg kan legge meg fint ned på, og så ser jeg Wheeler Dealers på... Discovery. Det høres ut som det er spennende tider på julekvelden. Hos familien Bahus. Helge André, hvordan er det på Austevoll? Altså, jeg vet jo, du har jo faktisk disket litt opp for resten av oss når vi er på reiser og sånn. Ja, jeg liker å lage mat, men på julaften så slipper ikke pappa meg til på kjøkkenet, så det er han som, det er han som styrer julemiddagen hos oss. Men i år så blir det faktisk svineribbe, for vi har besøk fra Trondheim, Ingeborg sin mor er på besøk, så mamma og de mener at vi skal ta godt vare på gjestene med å legge oss på deres kulturelle bakgrunn, så da blir det svineribbe, og det fungerer jo veldig bra. Og da prøvde jeg å lage en i fjor jul, for da var vi i Trondheim ung hvert år, og da fikk jeg tips, en som hadde lagt den i en sånn saltbad i et døgn, og så langtidstekt svinneribbo i 8-9 timer på sånn lav temperatur i ovnen. Så jeg lagde en sånn i romjulo i fjor til stor suksess. Jeg skal jo teste om pappa sin er like bra som den som jeg lagt i fjor, og så får vi se hva resten slår ut. Det er jo et eventyr, og så hører jeg på at de skal kjøre svinneribba ut i Østevoll. Men jeg vet jo det at de ikke etter ut av lasso. Så det at det blir i hvert fall ikke lutafisk. Nei, det er kun nordlendinger som spiser lutefisk. Vi hadde jo en idé. Du sa jo vi skulle ikke snakke om politikk, men det hadde jo vært en fin måte å delte Norge inn i stedet for denne fylkeskommunedebatten nå, og sagt at de som et lutefisk var en fylkeskommune, de som et ribba var en, og så de som et pinnekjøtt en. Så hadde man gjort regionreformen ferdig en gang for alle. Ja, jeg tror faktisk det hadde gjort mer mening enn noen av de forsøkene som hadde gjort med. Men hva har dere på Askøy da, eller blir det Bergen på deg? Nei, det blir på Askøy, og da er det pinnekjøtt det går i, den oppskriften har ikke vært endret siden jeg var født. For det er pinnekjøtt fra gården oppe i Sogn og Fjorden der som min mor kommer fra. Ja. Sant? Og det er sånn som de har speket og tørket selv, og så har min far den samme gode vitsen. Tenk at så dumme dyr kan smake så godt. Så den gleder jeg meg til. Den er nesten like sterk tradisjon som grevinn og mesteren. For det skal vi få med oss her i kveld. Det må vi. Det er klokka 8 om kvelden, og de som ikke får med seg grevinnen og hovmesteren, de kan feire noe annet enn jul, tenker jeg. Ja, den er viktig. Husker du hva de heter alle disse fire gjesterne? Nei. Nei, som jeg husker de. Sir Toby, det var en pub i Haugesund, og så var det Mr. Winterbottom, og Admiral von Schneider. Og den siste, hva, husker du den, Stig? Nei, vet du hva, det var egentlig kun von Schneider jeg klarte å ta på de rettene. Jeg trodde du var med på Mr. Winterbottom. Men hvem var det så, når han kom og skulle drikke til vasen, så katten hadde pist i? Jeg tror det er så Toby som... Var det så Toby gjør noe da? Ja.
Men det føles litt sånn som det var når vi var på FPU-årsmøte midt i koronaen for en tid tilbake. Da var det jo også et stort bord med Martine som satt. Og så var det nesten ingen andre delegater på grunn av koronaen. Ja, vet du hva? Det er noen ut av disse her julebordsgreiene som har blitt litt slanke greier. Altså. Det tror jeg det er mange som melder om det. Men vi får satse på at vi tar den helt ut igjen neste gang. Da. Ja. Så, ja, men... For utenom Grevinden og Hovmester, hva er det som ligger liksom, er det den vanlige, går man ut til juletre, eller hva gjør dere på? Nei, altså, jeg tenker at hos oss nå så er det faktisk Vetlejulafto, så er på mange måter er den familiebiten. Da kommer bror til Merete oppover, og vi koser oss lite grann sammen den gjengen der. Og så har jeg en kompis til oss, så har jeg børsta på Vetlejulafto, så da forsvinner jo jeg ut sidedør, og da i 11-12-10 om kvelden. Så det blir litt ut, det er litt sånn tradisjon på det da. Så er det julafto da, da er det å besøke mormor og bestefar, sant? Og så er det å ta litt rundt og snakke litt med venner og andre, og gå med en liten blomst og en liten sang, og kanskje. Nå ble det akkurat avlyst, forstod jeg, at den her, altså, der er åpent i kirkene, men altså, det skal være mindre folk og sånn som dette her. Så det blir jo veldig spennende å se hvordan det blir. Men det er jo en tradisjon. Så ikke, altså, vi har ikke vært borte i den der kirketradisjonen. Jeg vet ikke hva dere gjør ute i Østervoll. Men, jo, vi ligger jo litt mer i bibelbeltet med enn dere på Os, vet du. Så å gå i kirke er tradisjon. Så samtlige kirke i Østervoll har gudstjeneste eller samling på julafto. Ja da, ja, men det har jo vi også. Vi har jo 2-3 samlinger, sant? Og jeg kommer jo fra en djupt religiøs familie. Det er jo ingen som skulle tro. Men bestefar min kjøpte orgel i den kirke som står på Osø. Og det var jo... Men han fant jo fort ut at han skulle trekke seg ut av den klubben der, for de var jo bare ute etter pengene hans. Så det er at ingen ser så kristelig at de vil tappe penger på det, sa han. Ja, men nå er det en julepodcast, så må du snakke ned hele julebudskapet her, Gustav. Nei, det er viktig, for oss er det viktig å gå i kirke, og spesielt etter jeg fikk Oliver, så er det verdier jeg vil formidle til han, sånn at det er vi nødt til å gjøre. Det julafto er det viktig, og så er det viktig med grøt på formiddagen på julafto. Når søsteren min er hjemme, nå er hun til Sandnes, da pleier man det ute i skogen. Nå tror jeg det blir litt mer komfortable settinger, men det er også gode minne å ha disse grøtsamlingene som vi har. Og så er det jo 3 nøtter til Askepott, så Ingeborg i hvert fall må se, og så litt Disney-greier, så det blir sikkert litt fjernsyn på formiddagen. Ja, det må jeg si, altså. Det er nesten, altså, selv om nå begynner jeg å bli, jeg er jo ikke ungdommen deres lenger, sånn at jeg har jo til og med kommet forbi alderen at jeg er støttemedlem til Ungdomspartiet, for jeg er alt for gammel, men jeg skal alltid ha med meg Mikke Mus og disse her på tidlig på morgenen på julaften, altså, det sitter så dypt i at hvis ikke du har litt sånn disse Disney-klassikerne, da har ikke julen kommet her nok. Har dere nok, Vetle Gustaven, har du... Har du kontroll på at han får med seg godsakene? Ja da, det gjør vi jo helt hindrende klart. Og jeg er jo veldig opptatt ut av at han skal få med seg julebudskap og alt det der. Men det er liksom sånn at det blir tatt hånd om, eller håper jeg, det er blitt tatt hånd om. Fordi at det har vært julegudstjeneste for klassen og alt dette her. Og i år så har jo de hatt ansvaret for syngingen. Han går jo i 6. klasse. Så der var det jo stolte foreldre som tok seg ut av og satt og så på det. Så vi tar virkelig vare på det, altså. Så det er, men det har vært litt grann snakk om dette, fordi at det er vanskelig for oss. Altså. Det har vært veldig mye siden vi er noen fra Os og noen fra byen, og at ikke vi er på samme plassene. Så er det tungt å få til det der at vi skal gå i kirke på selve julafto. Der kniper det litt med tid jo. Sånn at da velger vi heller oss å være med familien, og så har vi denne julegudstjenesten jo litt tidligere. Men for oss har det jo vært viktig. Altså, barnetro er viktig for å få med seg med ungene, og jeg tenker jo det at nå, Vetle Gustaven er vel et lite år yngre enn Oliver. Ja. Så de er jo akkurat i en fase hvor det er viktig å ha kontroll på dem, eller i kontroll, men å være med dem. Kontroll får du vi aldri på dem. Sant? Det er en periode det er viktig å gi dem verdier og tradisjoner så de kan ta med seg videre. Ja. Sikkert kjedelig der og da, men når de blir litt eldre så synes de at det er gøy at vi formidler litt ting, så da det er en viktig del av oppdragerrollen. Ja, så er det jo gøy å fortelle litt grann historier og være litt grann vittig på julafton der, sant? Og spesielt når ikke du har hele huset fullt i folk, så det har ikke vi akkurat nå.
Då är det, vi är inte så väldigt många akkurat nu och det gör att då blir vi mycket, vi blir mycket tätare på en annan, vi ser det. Ja, kan så dela ut packarna hos dere, da? Er det, ja, det är han. Er han då? Ja. Ja, ja. Ja. Ja, hos meg er det mommi så ivrigast, så vi slipper ikke til å organisere den logistikken. Nei, der er han. Har du kontroll på pakken da, eller er du sånn i siste liten stik som skal kjøpe at... Det er lille julaften, det er julehandledag for stigen. Altså, dette her har vært så galt de gangene vi feiret opp på Sogn og Fjordane. Så altså, en gang så gikk det faktisk så ille at alle julepresangene ble kjøpt på en bensinstasjon. Nei, nei, nei. Fordi at da ble vi stående fast og ventet på fergen over Sogn og Fjordane. Det er bra vi bygger brue. Så du slapper av, du ändå, selv om det er kveld for kveld? Ja, ja, ja. Ja. Det, nei, det er flere veker siden jeg hadde mine ferdigkjøpt. Jeg brukte Black Friday, jeg, til å netthandle, og så ligger det i postkassen klar. Ah, ja. Du da, Gustav? Nei, det er klart, og det er klart å redde her, vet du. Vi kjøper på salg, så det er omtrent så Østevålingen her. Vi er ikke verre på da. Jeg er veldig spent på hva vi får fra Vestland FRP til julestig. Hva tror du fylkeslederen har kjøpt? Jeg har ikke de største forhåpningene. Jeg må kunne være så ærlig og si det at her blir det bare god ord og omtanke, så er jo noe videre ute ved julehelsingen som er kommet allerede, den må dere se langt etter. Så det blir det samme med fikk i fjor, ja, ja. Same procedure as last year. Same procedure as every year, mister. Ja, ja. Men det er stort hjerterom, så vi er fortsatt veldig glad i deg, Gustav. Men, glad i deg også. Jeg tror med den der, så tror jeg vi runder av og ønsker alle følgerne våre og våre medlemmer og tillitsvalgte folkevalgte som har jobbet et langt år. En riktig god jul. Håper alle får ladet opp batteriene og klar til dyst igjen når vi runder nyåret. Takk for at dere har fulgt oss. Riktig god jul. God jul.